10 minutter, det går fort. I hvert fall når du har et vær som kommer 40-50 meter i sekundet. Jeg ventet inn. Så nu så kan jeg bare tenke meg sånn kort hør hva dere i gruppene når dere har krypet inn i hjemmet mitt, altså, hva har dere tenkt som beredskapsleder når dere får en sånn, hører en sånn melding på radioen? Så vi begynner med dere først. Ja, vi kaller nå inn krisestaben, sånn at den etableres. Jeg må ikke se på meg, du er inne i henne. Ja, det er etablert stab. Ja. Og når du har gjort det, så har du litt tatt frem, samtidig som du gjort det, så har du tatt med en jordsanalyse som du var så vidt inn på et sted med klima og sånn, og naturkatastrofer. Og så er vel så med folk som, eller diverse folk som sitter i den krisestaben, så har med seg, som har planverk hva de skal gjøre ved naturkatastrofer. Mm. På ansvarsområdet, skaffe mest mulig informasjon om utvikling, har den svekket seg, eller kanskje blir forverret i forhold til prognosene, sånn at du... Også når kompetansen er samlet, og de får ned i sine rutiner, som om... Ja, da setter de i gang med noe tiltak i forhold til hendelsen, da. I hver sin enhet eller etat. Skal broen stenges? Skal vi plassere politibil? På Nordlandet? Brann plassere sine biler på forskjellige plasser, strategiske plasser. Og hvordan media skal avsløske, så skal få ut informasjon ut til... Det kan godt hende at dere har fått jobb i Kristiansund kommune. Vær så god. Vi er mye inn på det samme vi har. Det er det med å gå litt brett ut av den organisasjonen av krisevegene. Og så gå heller veldig brett ut til å begynne med. Få mest mulig informasjon fra forskjellige, og gjøre vurderinger med hensyn til vei og strøm. Og kanskje forberede litt tidlig med varsling ut til folk. Sånn som, her er jo vind, og da er det å løse gjenstander, og strømnettet kan bli forstyrret. Og det tror jeg bare lurt å ha litt god margin på det med tid. Det står at det skal være kort tid forbi her. Men kanskje være litt konservativ, kanskje tenke 6-12 timer, og ikke hele varer. Og ta litt høyde for det. Og rett og slett få masse folk inn, så vi er sikre på at vi har nok kompetanse på å tenke på sånn kapasitet på hotell, hvis det er masse strømmen og noe sånt. At vi har alle ressursansvar, sånn vi tenker. Og så blir det som snakker om LRS, og hvis det er snakk om vei, eller bro og så videre, så går det også an å bruke for eksempel heimene til vaktposter, sivforsvaret. Og så snakker vi også om dette her med, sånn som du sa, at det med normal drift, hvor langt skal du fjerne deg fra det når det på en måte ikke skjer noe enda? Skal du røre rundt og lage heksegryte, eller skal du på en måte være litt defensiv? Skal du kjøre langt ut og snakke blant annet om å varsle skolene? Kanskje det kan være behov for å sende folk hjem fra skolen? Da, deres gruppe? Det er meg, ja. Her gjør jeg det mye det samme her. Ja. Stav, planverk, fokusere på de uønskede hensene som er definert i planverket. Vinden er jo kanskje noe ukjent fenomen i det området her. Og se hvilke tiltak som er foreslått og vurdert her. Vurdere tidsaspektet her, men
Men det å begynne å forberede på tiltak man skal gjennomføre, tror jeg gjort i en tidlig fase. Så ikke det, ikke det blåser akkurat når du skal begynne å sette i gang her, men at du har tenkt litt gjennom på forhold. Både i forhold til informasjon og, og andre, kanskje mer fysiske tiltak. Ja, men vi har tenkt mye til det samme, men det vi snakket om ganske fort etter at man har satt den staben, at man bør snakke med samarbeidspartner, snakke med politiet, snakke med dem som har en rolle i det samme arbeidet. Det blir jo fryktelig rolig at alle skal gå ut og informere om stengte veier, og om hva folk skal gjøre og ikke gjøre, og i det hele tatt. Så måtte ta de rolleavklaringene, men viktigste samarbeidspartner i tidligere. Bare så går det mye det samme. Det er viktig å generere planverket ned i det enkelte sektoren, slik at de starter prosesser i sitt ansvarsområde. Hvilke tiltak de skal gjøre i forhold til det, tenker jeg, i forhold til helse, med helsesektor og så videre, skoler. Slik at du får delegert oppgaven ned, på en måte, tenker jeg. Jeg har et utfordrende spørsmål til deg etterpå, ganske snart. Så kan begynne, så kan vi begynne å gruve deg snart. gode svar på alt. Og ja, kanskje vi skulle gjort akkurat det med den hendelsen igjen, at vi skulle ha ropt ulv med en gang. Men så er det sånn i Kristiansund at vi har, du var inne på det du, at vi har ganske mye vind. Det var flere også, og vi hadde hatt veldig mye vind akkurat i den perioden. Det ekstremværet Ivar, jeg sa det sånn innledningsvis, at det var bare så vidt at det ble oppdaget. Så avvarslet, som bruker gå ut fra Meteorologisk institutt, kom aldri. Det kom et B-varsel. B-varslet har en sånn innhold at det går direkte til fylkesmennene, som vi da får videre sendt over. Klokka 7 så var det den meldingen. Jeg gjorde meg i stand til å få på arbeid. De sa litt mer at det var, vel på ettermiddagstid, men det blåste ganske sterkt i sør i fylket og i nabofylket. Personlig så tok jeg med meg bensinkanna mi. Og så kjørte jeg innom Uno X, og så fylte jeg opp den med bensin, så jeg hadde aggregatet. Det var jo sånn. Så nå har jeg kjørt på arbeid. Og da tenkte jeg meg selv, ja, det var da smart. Så jeg tenker på meg selv, men jeg tenker ikke på noen andre. Så kom jeg på arbeid, tok meg en kopp kaffe, og satt og grublet litt på dere varslet den, for vet jo det at 40-45 meter i sekundet, det er heftig. Men ut var det jo kjempevær. Det var jo drittfint. Og det så ikke ut som at det skulle bli noe storm eller orkan i hele tatt ikke. Men så tar jeg en telefon bort til en Geir Kristoffersen, da stabssjef i politiet. Og vi har jo at vi kan snakke om alt mulig. Og vi diskuterte faktisk det temaet den. Så ser jeg det at jeg sitter og grubler litt på om vi skal ta en samtale med staben vår, krisestab. Og jeg har kommet så langt at vi skal sette stab. Så jeg vil ha råd ifra dem. Ja, faktisk, jeg tror vi skal gjøre det samme, sier en Geir. Og nå så har jeg blitt fullstendig belegg på det jeg sier nå, men jeg tror faktisk i Kristiansund historie sin, eller Nordmøre og Romsdal sin politidistrikt, at det er første gang at de har satt en stab LRS før hendelsen har inntreft. At det er proaktiv tenkning. Og det som vi, jeg gikk jo på skolen en av oss da, og han var jo lærer også, så da så vi for oss den trakta den, at ja, skal vi gå inn og så se hva kan vi gjøre hvis det blir så gærlig som det. For det er litt skummelt å rope ulv, ulv.
for ofte I en organisasjon, I hvert fall I kommunen, for vi får jo da sånne kommentarer at det har jo blåst før. De har jo blåst på havet før også, og de gjorde ikke noe skade av det, holdt jeg på å si. Men det var tilnærmingen vår, om det rett eller gærlig, det skal dere få lov til å bedømme. Men sånn ble det gjort. Stabsmøtet vår. Nå har jeg loggen, og dere skal få lov til å se loggen etterpå henne. Vi satt stab. Vi øket beredskapsnivået klokka 9, og vi satt stab 10:30. Møte I kriseledelsen. Det hovedmøtet vårt. Da hadde vi allerede begynt å trekke til alle de trådene som kan trekkes I, og kjørte ut varsel, og at de skulle møte på rådhuset. Vi sendte ut da, til alle enhetene, 5:09, at som følge av ekstremværsvarselet, ja, så ber vi at alle enheter sjekker løse gjenstander rundt bygninger og sånne ting. Enda så var det jo utrolig fint vær. Avisa og godeste NRK ringte jo meg opp like før jeg gikk I stabsmøte. Og det jeg som har ansvaret frem til vi satt stab. Og da fortalte jeg at vi da skulle satt stab. Og at vi forbereder oss på det som kan skje. Sånn ordrett, vi setter stab, vi har gjennomgått prognosene, planene tatt frem, og vi har satt opp arbeidsoppgaver. Vi forbereder oss på det som det går an å forberede seg på, sier beredskapssjef I Kristiansund til NRK. Ser dere utfordringene hen? Det da ikke så innlysende at det blir drittvær, selv om vi får den meldingen. Skal vi tro på meldingen, eller skal vi ikke tro? Veldig stor usikkerhet. Men når ting... Hva eventuelt argumentet for ikke å tro på? Ja, at du setter en organisasjon I høyeste beredskap, det koster en god del penger. Det det første. Og du uroer da befolkningen, som du da skal være med og trygg. Og du får mange forskjellige settinger og kommentarer når du setter en sånn stab. Og I hvert fall når du begynner å sende ut varsel. Men når det kommer et værvarsel av den typen, så går vi ut, altså vi sier jo selvfølgelig noe om sikkerhet rundt dette, men vi går ikke ut med så ekstremt vær. Nei, det veldig sjeldent at de... Men klart en storm. Vi satt ikke I sånn begrep og sånn standard på en vanlig storm. Men det skal jo ikke så mye vind til for at den går fra storm til en orkan. I hvert fall ikke ut på kysten. Så det en sånn balansegang der den som vanskelig å være 110% at du gjør rett på. Ja, ja. Jeg tenkte jeg skulle si det forrige navnet på den forrige. Det var Berit da. Ja, du. Nei, jeg bare tenkte på erfaringsbasert. Ja. For det jo masse erfaring fra mange år tilbake. I forhold til værfenomen og ikke sant? Hvordan går vi ikke det byen? Bruke litt av de hodene som har opplevd det. Så du vet omtrent hvor du ligger henne i altså hvilken risikonivå skal du ligge på. Ja, det jo klart, men har det varslet kommet I Trøndelag, eller det gjorde jo det etter hvert da, men Oslo for eksempel, så har de jo stengt ned alt, forventeligvis. Ja. Men Kristiansund da litt mer forberedt på vind, så det tilbøyeligheten tar risiko. Og konsekvenser. Så må du tenke på fergeforbindelser. Ja, det det. Og stengte broer I Kristiansund I forhold til kanskje andre plasser. Ja. Hva konsekvenser av det? Ja, vi har mange sånne ting I heve. Og det surre, og det går hele tiden. Det litt sånn,
det som är liksom artigt för oss som bor på Vestlandet, det är att et extremvær på Østlandet och extremvær på Vestlandet har ju inte samma vindstyrken som extremvær. Nej. Ja. Kallar ett extremvær på Østlandet den är samma vindstyrken så. Så det är något som är differenser inne. Men jeg kan jo si da at vi la ut en del informasjon på Facebook. Vi har en informasjonsleder som er utrolig dyktig. Petter Ingeberg heter han. Og han er da overalt samtidig. Og han gjør en utmerket jobb da på kommunens hjemmeside og på Facebook. Og per i dag nå så har vi den 3000 likes eller sånt, jeg tror i hvert fall noe sånt. Så vi har da en kapital, vi ser det som en kapital, at vi har da så mange som følger oss på Facebook. For vi har tatt inn over oss at Facebook er et kjempemedia til å komme ut med god informasjon. Og den informasjonen som vi skulle dele ut, det ble vi enige med politiet om, at det som omhandler kommunen, kommunens ansvar, er da vårt domene. Det skulle vi gi informasjon om. Så det kom jo egentlig ikke noe mye ut fra politiets side, men vi hadde dialog hele tiden med dem. Politiet er jo flink og tvitter, ja, møter. Ja, men det må de få lov til å gjøre. Ja. Så, men vi har valgt oss på Facebook, da, så vi kan ikke være på alle mediene samtidig. Det er en utfordring. Ja, vi er vel sikkert det. Ja, nei, jeg er ikke så flink på det. Spørsmålet, ja. Har dere en felles plattform i forhold til nødetatet? Hvilken informasjon skulle gå til befolkningen, ikke sannsynlig? Vi fikk det på når vi hadde LRS, for de satt LRS. Og da fikk vi diskutert over bordet. Men den informasjonen som vi ga ut etter hvert, som jeg skal komme tilbake til, det var våre folk som styret. For det er jo ansvarsområdet til kommunen, og da hadde vi det. Vi hadde noen sånn stridstema også, som jeg skal ta opp etterpå. Men får jeg sånn melding, så er det dermed sagt at vi kjører inn til krisetimen, at det blir svært ut av det. Vi begynner litt forsiktig, i hvert fall i den settingen den. Det var i hvert fall sånn vi gjorde det. Og jeg må jo også si det at 3 måneder forut så hadde vi en stor øvelse om akkurat det temaet. Og utifra den øvelsen hadde vi laget en rapport om tiltak vi ville gjøre, hvis vi fikk en sånn melding. Og på første statsmøte så dro jeg fram den rapporten. Og for å si litt greit, så under den øvelsen så var det ble litt sur stemning på enkelte, for det ble gode diskusjoner. Og da er av og til noen må gi og ta. Men det var unisont rundt bordet at vi hadde nytte av den øvelsen når vi dro frem rapporten. Og mitt spørsmål da, til dem som satt rundt bordet, skal vi gjøre noe likens som vi har vært enige om på øvelsen? Og det var vi. Vi var veldig enige. Og da, etter det, så gikk det på skinna. Synes vi selv. Så har du noe som er kommunikasjon. Og akkurat på den biten igjen må dere følge med litt ekstra, for det blir neste runde dere skal diskutere. Det var en melding som gikk ut fra Petter Ingeberg, som ble lagt ut på hjemmesiden. Samstundet som den meldingen gikk ut, så fikk alle skolene, alle barnehaver beskjed om å legge ut noe tilsvarende melding at vi oppfordret foreldrene til å komme og hente barna før 2. Og dere kan jo ikke være så vanskelig å kommunisere, men etter hvert skal dere få høre at det var en del kommunikasjonstrøbbel akkurat på det. Vi sa klart ifra at ingen barn skulle sendes hjem etter 14 alene. For de siste prognosene vi har fått, så var det da at det var ifra 3 til 5 vind skulle komme.
Vi har fått meldinger fra sør I fylket at det blåst heftig, og at han var økende. Og da tenker vi proaktivt igjen at ja, hvem mest sårbar hen I fylket eller I området? Jo, det skoleelever som da slutter sånn I to tida og på vei hjem. Det skulle vi ikke ha noe av. Men vi også sa det at ingen skole skulle stenges. Hvis barna ikke ble hentet, så skulle skolen være åpen utover. For vi da så vi fra oss frem til klokka 10, 11, 12, en sånt. Skolen skulle være åpen. Og jeg synes jo den meldingen, den var jo søkket grei. Det var jo ikke noe spekler på dere igjen. Dere skjønner den meldingen av dere også. Facebook. Artig sak. Ryktene går, og den går fort. Det var uskyldig, den. Og det jo en flere slit innenfor beredskapsledelse, det kommunikasjon med omverdenen. Og derfor så vil jeg ta med den biten den, for det skapet en del plunder og heft til oss. For det begynte å svir en god del rykter, og ungene ble sendt hjem. Ja. Ja, det var forskjellige ting, og vi måtte gå inn til, men det kan jeg si litt etterpå. Nå skal dere sette dere I gruppene igjen, så kan dere diskutere våres håndtering av den kommunikasjonen som gikk ut til befolkningen, akkurat på den Facebooken, og hvordan det blir det oppfattet, og hva kan vi som da informasjonsleverandør gjør med det at vi får en trygg og god kommunikasjon ut. Forstår dere spørsmålet? Vær så god. 3 minutter. 5 minutter.